meidän sammutusyhtiöt. Hvis det blir overkant, og så kommer jo platen opp og sånt. Ja. Det, for, det, må, det kan ikke være lenger ned enn det da. Nei. Det er 40 fra den her, så vi liker for den i båten den her. Skal jeg være med på alle bilder, jeg? Nå er jeg på noen i hvert fall. Ja. Det gjør ikke noe mer av hølet er litt, litt, sånn, litt større. Det er først når han kommer inn i her, Bastan. Ja, men han må jo gjennom. Han må jo gjennom, ja. Men da kan vi jo igjen bare lage det hølet litt større, så ikke vi får det der problemet igjen til. Du kan få hjelpe oss med en ting. Kan du ramme etter meg der borte? Ja. Ja, bra, kan da, bra. Skal jeg ikke stå her redd, skal dere se? Ja, kjør vei. Ja, det gjør ikke bra. Fortell litt om arbeidsprosessen frem til nå, da. Nei, det har vært enormt respons på folkene her, ville komme her og jobbe. Hvorfor mangler det, Fredrik? Hvorfor mangler det en bit? Hva synes du om fremgangen for menn i skjul? Nei, det må vi være fornøyd nå, fordi at vi har jobbet 2 år med informasjon og pengeinnhentingsarbeid, og så omsider fikk vi oss et skjul da. Så jeg er jo kjempefornøyd, og det er jo nå interessen eksploderer når vi har noe å by på. Så må jeg gjerne ta et lite sveip rundt rommet her, da vi er midt i arbeidet nå. Og jeg sitter jo litt i bakgrunnen nå, men det skjer jo jæklig mye. Det er utrolig interessant å se hvor mange som har stått i startblokkene for nå, og så hoppe løs og begynne å arbeide her. De har ikke vært så interessert i hva du og meg, Rolf, holdt på med, men nå har vi virkelig fått, og det kommer masse folk her. Og vi er gjerne opp til 8-10 stykker på kvellingen her og grisler på. Så vi har fått over på arbeidsbenker, vi mottar gaver i form av verktøy og interiør, så nei, det går bra, tenker jeg. Skal vi gå bort og snakke og spørre hva Fredrik har å si? Ja, det kan vi godt gjøre. Ja, er du fornøyd med maskinparken vår, Fredrik? Ja. Kjempefint. Ja, hva synes du om menn i skjula, Fredrik? Rett i blinken for meg, i hvert fall. Ja da.
Ellers hadde dette bare stått noen steder inne i en garasje og ikke brukt i det hele tatt. Så her... Ja. Det er flott. Ja, er dette et sted du kommer til å besøke ofte, tror du? Ja. 100%. Ja. Jobbe her 24/7. Har du gjort noen tanker om hvorfor? Ja, største grunnen er faktisk at jeg er ufør, og har ikke lov til å jobbe, men jeg kan tytle sånne litt med sånne små ting, og da er dette her helt perfekt. Ikke sitte hjemme og i sofaen og se på TV. Det går ikke. Kjempe. Og her har vi jo en amerikaner også. Jeg er helt enig med han. Jeg vil ikke sitte og se på fjernsyn. Det er mye bedre å snakke med mannen og tilkoble de andre med munnen og hudet. Skulder til skulder, ja. Veldig bra.